jeg fortælle dig en hemmelighed. Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstørrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skabninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt efter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvede en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Fiender forut.
von denen! Direkt hier! Yeah.
Uns nicht mal zum Essen anhalten. Und wir hatten auch nur den Zwieback, den wir selbst mitgebracht hatten. Dachte, wir waren es gerne. Ich verteilte etwas davon aus unserem Laster. Wie meine Mutter, wenn sie beim Picknick Schnittchen verteilte. Ach Gott. Yeah.
Achtung! Die Mistkerle sind da drüben! Hab sie aus den Augen verloren! Seid nach hier zu suchen! Achtung, da wollen wir das! Du solltest wirklich ernst sein!
Ist der Krieg für euch vorbei? Ihr seid verliebt!
Kom igjen. Hvor er du? Jeg er i feil etasje. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Hva som foregår?
anlegget? Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner fortsatt ikke. Vi må stoppe dem for å produsere med meg i fotball. Jeg kan meg ganske forholdene her. Du får ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke plass bort der. Gå! Vi møter på turen.
igjen. Lastebile. Nå med sjansen. Bort! Før de kan seg ved muro. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Jeg får ikke styr! Og kommandoen! Følg deg! Det er kommando. Det er datter mi. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Thank you.
Attack! Geht hier in Deckung und haltet sie auf Abstand!
Mamma. Solveig, du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må overleve. Jeg trenger deg, mamma. La meg bli med. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se i de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det.
Dette må være bygda de har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen. Soldaten!
Der Feind ist direkt da drüben! Kann sie nicht sehen! Den metalldøren. Det her. Jeg må ødelegge alt. Ett igjen. Det må være Kain som ble nevnt I planen. Der Hauptmann, der tobt mal wieder. Ja, der ist immer mies gelaunt. Wann kommt dieser Hauptmann zurück? Thank you.
mal gesüßt. Bare to steder igjen nå. Tyskerne er oppe og bare tungt vannet der. Diesmal du gehst.
niemals aufgeben! Was ist das? Wir haben Kopf! Was? Der Wahnsinn! Wo sind wir gerade? Verstärkt! Sie auf den Augen! Werfe raus, Granate! Det må være de tønnene.
De laster tungtvann over I lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Mer igjen. Jeg må komme inn I bunkeren. Ja! An alle Truppen! Rückzug zum Bunker! Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen.
Hvitvannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret? Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! Vi sind hier! Ja! Schritt weiter!